Folkens, i dag skal vi spille Er det noe bra spill å spille, tro? Ah, jeg vet ikke, jeg. Ok, da blir det hit tennis 3. Ja! Yes, det er for bra spill. Oi. Opp lyd, det er viktig. Er lyden på? Ja! Pup! Jeg vinner i tennis! Ja, fikk sånn pingegreie. Ja, jeg vant poenget! Yes! Bup. Oi. Utspilt, vil jeg si, altså. Så det... Låst ned dette her, altså. Det, oi. Det er en dritbra spil, altså. Som dere ser. Der, ja. Se knusrunddama der, da. Eller rekkerten, da. Som man kan si. Jo! 1-0 til meg, for jeg er best. Ha. Du er bare noen best av meg. Oi, men det er ball. Ja. Pew. Kom igjen. Jo. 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 Out. Slå bedre, du med rekert. Nei. Ja. Ja, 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 ja. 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 Yes. Hæ? Yes! Jo! Jeg vinner! Bash. Juice. Nei, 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 nei. Må ikke tape. Det er veldig viktig å ikke tape, altså, for da vinner du ikke hit-tennis. Hit-tennis 3, faktisk. Oi. Nei! Ah, hun er bæsj, dame. Nei! Ah, drittspillet. Åh. Hvorfor meg verste som vins? Bort med deg. Så tar vi litt dot jump på slutten da. Ja. Hopp bra. Nei. Hardcore.
Ha det bra. Takk for meg. Dere må finne på noe bra å spille, altså. Ikke Worms, fordi Worms har så lang tid. Hører du det feil i Ren 4-5? Ha det bra.